Jeg kjenner en som ikke fikk fisk engang, men det har ikke skjedd med meg siden midten av 90-tallet. Det jeg ikke fikk noen ting. Først må du tenke etter, er det trygt å gå ut på? Det finnes ikke en abbor eller fisk i hele verden som har vært å gå gjennom isen for. Og det er det et par måter å gjøre det på. Den enkleste, hvis du skal fiske da, og ha med deg et borr, det er jo å prøve borret. Går jeg ikke så veldig langt ut før jeg prøver borret da? Skal du gå gjennom isen, så er det mye bedre å gjøre det veldig nært land. Nå skal vi sjekke isen og ta isbordet. Så setter du forsiktig ned isen. Ikke slå det ned isen, da kan du ødelegge det. Og så borrer vi rundt. Her er det jo ganske mye is. Den går opp til hit. Og hvis det er liksom 15 cm, da er det helt trygt. Her er det dobbelt så mye i hvert fall. Da er det ikke noe problem. Hvis det er til hit, da vil jeg tenke meg om. Og er det under det, så vil jeg funne på mat. Enn å fiske på isen, det vil jeg. Jeg har alltid på isbygger når jeg er på isen. Selvfølgelig ekstra viktig når man skal ut og sjekke da. Isbygger er plasthåndtak som henger i en sånn holder rundt halsen. Og skulle du ha skikkelig uflaks og gå gjennom isen, så drar du løs den. Da får du fram et håndtak med en lang stålpigg i enden. Slår du det i isen av all kraft, og så løfter du beina. Og så drar du da opp på isen igjen. Da klarer du å komme deg opp alene. Men bruk de ordentlig. Ha de lett tilgjengelig. Ikke putt de i lomma, da kan de ikke hjelpe deg. Skal vi gå og fange en fisk da? Ikke bare prate om det. Da har jeg funnet et sted hvor jeg har veldig tro på at det er fisk. Aller viktigste når du skal få fisk, det er å ha tro på det du driver med. Så ikke bore et sted du ikke har troa. Sparker jeg bort den sørpa? Det er flere årsaker til det. En er mentalhygienisk. Jeg synes det blir mye ryddigere. Og en annen grunn er at da er det mye mindre is, snø og sørpe som snøret mitt hekter seg fast i. Og så må man ha en øse. For i dag er det minus 12, så hvis vi ikke får opp den sørpa ganske fort, så fryser det her igjen med en gang. Stikk øsa ned i, ta ut sørpa. Da er det ferdig. I dag, som sagt, er det jo 10-12 minusgrader. Da krymper det meste, også fiskeutstyr. Enkel og grei pilkestykke. Finns veldig, veldig mange forskjellige. Men alt du får kjøpt fungerer fint. Her er det mest abbor. Og abboren blir ikke sånn kjempestor, så en liten krok er ofte bedre enn en stor. Den kroken her, det er en fiskekrok som heter mormyrska. Det er russisk og betyr sjokkerende dyrt å være så liten. Nei, det er russisk og betyr småkryp. Og den er veldig effektiv. Den er ganske tung, så du får den fort ned på bånd. Og så er det god plass til agn. Og agnene vi bruker, det er noe som heter maggot. Det er altså et spyfluelarver. Og når det er så kaldt som i dag, så er de vanskelig å holde liv i. Så da putter jeg de på innerlomma. Maggoten, den har en spissende, og så en litt sånn buttende med to prikker som ser ut som øynene, som ikke er det. Der setter du kroken forsiktig inni. Sånn. Da punkterer hun ikke, da kommer ikke all glia ut. Og hvis du har fjærmygglarver, det er sånn akvariemat, så er det også veldig effektivt. Den er litt vanskeligere å få på kroken, men fisker litt bedre. Tre inn på en sånn her da. Så må vi ha kroken helt ned på bunnen. Så drar jeg ut litt nøyre, og så slipper jeg den ned i hølet. Og så drar jeg ut litt til. Der er vi i bunnen. Det ser man jo fordi snøret blir helt slakt. Så sveiver jeg en litt. Så løfter jeg litt opp, og så sitter jeg sånn der dister. Da får jeg den marken til å se veldig levende ut. Så skal vi se om det er noen fisk her i dag som vil leke med oss da. Og det her skjønner jeg jo at dette er jo ikke noe TV-sport. Og jeg er en ganske utålmodig sjel, så hvis jeg ikke har fått noe på 2 minutter, så flytter jeg meg. Så følger jeg meg på den hvite, og når den beveger seg, da er det fisk. Der! Da er det fisk. Og så på de små stikkene, så pleier jeg ikke å sveive inn, jeg bare drar i snøret. Så, oi, skulle du sett. Vakker liten abbor. Abboren er en veldig kul fisk, men den har en del pigge på seg, så for å ikke stikke seg, så lønner det seg å holde den sånn, opp ned. Så dreper jeg fisken i samme grepet, og knekker nakken bakover sånn. Der var det en tip. Trikset er å få kroken fort ut igjen. For det er forferdelig kjedelig å være abbor. Det skjer ingenting. Så plutselig kommer vi og har laget downlights i en ellers litt stusselig og mørk tilværelse. Den var enda mindre. På abbor er det jo heller ikke noe minstemål. På ørret mange steder så er det et minstemål. Så en så liten ørret hadde man måtte sette ut igjen. Abbor er det ikke minstemål på, så man kan med god samvittighet fylle stekpanna med sånne små luringer. Det er en glapp, ja. Det største glappet selvfølgelig. Det skjer jo, det ville vært ny Europa-rekord i abbor. Den var så svær, han hadde både finner og svensker på ryggen. Da har vi tatt pause i fiskinga.
Jeg liker ikke å si at jeg er liksom ferdig, det er bare en pause. Det har blitt en god liten haug med abbor, så får vi få litt ordentlig fyr på bålet og grille litt abbor til middag. Så nå har dere sett at det er faktisk ikke så vanskelig å få fisk på isen. Og det er veldig gøy også. Så det er egentlig bare å få tak i et isbord og en pilkestikke, og så stikke ut neste gang du har mulighet. Så får du ha skitt fiske.